er spesielt utvalgte på grunn av sin utholdenhet, kløkt og gjennomføringsevne. Hver enkelt har gjennomgått en av de hardeste opptakene i Forsvaret. De er kjent og respektert blant våre allierte for sin enestående kampmoral og evne til å løse de tøffeste oppdragene. Gang på gang har de vist sin dyktighet i skarpe operasjoner. De er omgitt av mystikk, hemmelighold og myter. De er Forsvarets spesialstyrker. Et øyeblikk, en evighet, tar deg inn i en verden som til nå har vært skjult for publikum. I serien Lingeloftet vil vi få vite hvorfor Forsvarets spesialstyrker er blant de beste og mest etterspurte spesialsoldatene i verden. Og så roper gestapisten: «Dette er sabotører! Skyt!» Så anlegger de med rifler og skyter og treffer Tom. Ja, så han faller om og er død. Ja, velkommen hit til Lingeloftet. Dette stedet hvor spesialstyrkene har sitt tilholdssted når de ikke er ute i tjeneste og i felt. Med meg i dag så har jeg en helt spesiell person, og jeg er veldig, veldig glad for å ønske deg velkommen, August Rathke. Takk. Du kom jo inn i Kompani Linge litt på slutten av krigen, men hvordan kom du inn i motstandskampen? Nok så tilfeldig. Og jeg har jo skrevet en bok som heter Hilsen til Guri, og det er litt mer detaljert. Men der sto kvinner bak. En venninne av min mor, som het Ovidia Dahl og bodde i Jegerbakken i Bergen, hun får innlosjert, tvangsinnlosjert, en tysk lotte som arbeidet på admiralitetet i Ytre Sandviken. Admiralitetet hadde sentrum for sjøkrigen i Nord-Atlanteren, og Atlanteren var på Elsero i Bergen. Og der hadde de da, rekvirerte de hybler til det kvinnelige personalet på admiralitetet. Og denne damen hadde radio. Og hun, Ovidia, som da eide huset, hun noterte seg denne damen var på vakt, slik at hun noenlunde visste når hun kunne tyvelytte på den tyske radioen. Og få da nyheter. De sendte jo på alle språk. Tysk, engelsk, norsk, svensk, dansk. Slik at det var alltid en tid på døgnet at du fikk inn BBC. Og så er det da at disse, min mor og hun, begynner å tenke på, skal vi begynne å spre dette her? Men da må vi være flere som lytter. Og da er det jeg da blir vett om, eller ikke truet, men sagt, nå skal du gå ut, og så skal du sitte sammen med Ovidia når dere lytter. Hun skal sitte i et kanapp og se nedover veien, og så skal du lytte og notere. Og slik ble det i slutten av 1942. Ja. Og da måtte jeg da gå hjemmefra og ut der, og på grunn av sendingen fra London var klokken 6:30, og vi nærmet seg den tiden at denne lotten kom tilbake, så hørte vi ofte på den tyske BBC-sendingen, og så var det en dansk BBC-sending fra klokken 18:15 til 18:30. Og så kom den norske. Men da måtte vi ofte kutte når vi så på klokken. Da var hun. Hvorfor måtte vi gjøre det? Jo, fordi at radiolampene i hennes radio ble varme. Slik at den måtte ha stått av en stund. Slik at hvis denne damen var mistenksom når hun kom hjem, så kunne hun bare kjenne bak på apparatet om det hadde vært brukt. Så vi var nødt til å... Og det funket.
hun aldri tegn til at hun visste at og da var det å, når jeg kom hjem og skrev en liten sånn nyhetslapp med de siste nyhetene fra London. Så går disse lappene med nyheter, og blant annet kommer disse lappene til et postbud. Hans datter var klassekamerat med min søster. Min søster fikk dekknavnet Petra, og denne datteren til denne mannen, hun fikk dekknavnet Petrine. Og så fikk Petrine da aviser fra meg og min søster på skolen. Sandviken skole utvekslet fikk hun, så hun leverte til sin far. Og så inviterte faren meg til å komme hjem til Petrine, som da bodde i Odd Gjelles gate i Bergen, på loftet. Det var ett rom. De hadde ett rom med en sovealkove. Han var verdipostbud, som gikk med spesielt verdipost. Og i det rommet hadde de bord, stoler, i et stort skap, og så en divan som Petrine sov på, og så var det en sovealkove for moren og faren. Og så kom jeg da inn i dette rommet, og faren takket for disse meldingene, sa han, og jeg er jo i den situasjonen, sa han, at jeg kan kontrollere at det som står der er riktig. Og så pekte han på dette ene skapet som sto i rommet, og oppå det sto der en tildekket av de aller siste modellene av en radio. Og den radioen var da hentet ut fra et jødehjem på Møllenpris. Og det var veldig moderne, blant annet så kunne du innstille på stasjonene på forhånd. Trykket du ned Oslo, trykket du ned London, trykket du ned New York, trykket du ned, ja. Det var jeg tror det var fem stasjoner som du trykket på. Men, sa han, og nå jeg vet med Anne-Marie om at du skulle komme her, så er det for, du ser jo det, jeg kan jo ikke ha det. Jeg er gammel kommunist, sa han. Jeg har unngått alle tidligere arrestasjoner, for jeg hadde ingen tillitsverv, sånn at jeg var nøytral. Men blir det en husundersøkelse her, så er det jo de første de finner du en roll. Kan du overta den? Det var også et spørsmål. Men du og du får en fristelse. Så når jeg kom hjem, så tok jeg kontakt med min far og sa, du kan få en flott radio hvis vi våger det. Kom igjen, sa han. Min far var norsk-amerikaner, sa han. Snakket «Here's it, leave your broken». «Come along», sa han. Og dessutom, han hadde levet halvparten av sitt liv i Texas. Og han hadde en god del av Texas i seg. Så vi gikk ned da en mørk kveld, vi to, og så bar vi denne tunge radioen opp i kjelleren i Heien 18. Og da hadde vi innrettet inni en V-stabel, hadde vi innredet plass til denne store radioen. Så den ble da satt inn i hulrom i V-stabelen, og så var det da en V-skie som var halvert, som vi kunne trekke ut og komme inn til den elektriske ledningen. Dette var ikke batterimottager. Til den elektriske ledningen og antennen. Og antennen, den ble festet til et lite vindu ut mot gaten, som hadde ståltrådnetting. Og da ble det regelmessig lytting på denne radioen, og da ble det også mer, kan du si, organisert. Så er det da en av lektorene, som het Ingolf Knag, han var gammel kommunist. Så han kommer til meg, og så sier han, du, ja, kunne du tenke deg å bli med i en marxistisk studiesirkel? Ja, og da hadde vi i denne klasseavisen som vi hadde på skolen, der hadde vi mye artikler om kommunisme, nettopp fordi at tyskerne var sterkt imot. Det var jo kampen mot bolsjevismen, sant? Så var det toppskåren.
Så kan ikke du komme hjem til meg i kveld, så kan vi snakke sammen. Ja, da sier det, kan vi. Og da jeg kommer hjem til han, så er det to andre personer. Da bor han hos en lektor Jørstad, som da var lektor på Danielsens private gymnas. Og så er det en tredje person, som jeg ikke aner hvem er. Og så sier da Knaget, at vi liksom har snakket litt sånn bla bla bla, så sier han, du, vi er ute etter en som kan arbeide illegalt blant ungdom. Vi representerer ledelsen av kommunistorganisasjonen i Bergen, og også kommunistorganisasjonen i Norge. Både den sivile delen, men også sabotasjedelen, Osvald-gruppen. Og vi ønsker en bedre kontakt med ungdom, at det kommer ut regelmessig en illegal avis for ungdom, men at en ting er å ha en avis. Meningen er at vi må prøve å aktivisere ungdommen til aktiv motstand. For da hadde Kommunistpartiet fra 1941 lansert den såkalte aktive krigspolitikken. Slik at vi, gjennom avisen må vi prøve å få tak i ungdom som er innstillet på å kunne delta i en sabotasjeorganisasjon som vi skal bygge opp i Bergen. Og da ble det til at jeg da fikk utlevert, i tillegg til radioen i kjelleren, en liten batterimottaker i en liten koffert, og der måtte vi høre med øreklaffer. Og så fikk jeg en skrivemaskin, og så fikk jeg en duplikator, sverte, papir, stensiler, alt til å kunne lage en illegal avis i større målestokk. Og da ble det til at jeg da skrev denne her avisen for troppen, som hadde undertitel «Også vi, da det ble krevet, kamporgan for ungdom». Og det første nummeret er litt uklart om det var i slutten av desember eller i begynnelsen av januar. Og da holdt vi på til i november 44. Da var det kommet en angiver inn i organisasjonen som gjorde at alt sammen raknet. Ja. Og så var det Saborg, rekruttering. Og så etter et halvt års tid så hadde vi ungdom som var villige til å ta utdanning som sabotører. Og imens hadde da ledelsen arbeidet intenst for å få kontakt med Milorg, og ikke minst med SOE. For vi manglet jo våpen, sprengstoff, instruktører, sant, og så videre. Og så lyktes da å få kontakt med Milorg. Og i motsetning til det som skjedde på Østlandet, hvor det nærmest var et vanntett skott mellom kommunistene og hjemmefronten, så var det åpent i Bergen. Han som da var SOE-mannen i Bergen, het Louis Pettersen. Og han var meget fordomsfri. Milorg hadde da også fått i oppdrag fra SOE å bygge opp en sabotasjegruppe. Og så får han vite at kommunistene har en sabotasjegruppe, så kommer han og sier til Hans Langeland, som da var leder for denne sabotasjegruppen, dere kan få bli Milorgs aksjonsgruppe. Vi bygger jo ikke en til. Og Hans Langeland sier, ok, men det som da var problemet for, kan du si, kommunistene, det var det at de ville jo operere selvstendig. Men for å komme inn under SOE og det apparatet, så måtte vi binde oss til at våre aksjoner måtte godkjennes på forhånd. Ja, det var vilkåret for å komme inn. Og da vi var kommet inn i det systemet, så åpnet jo da seg muligheter for å få materiell fra Storbritannia. Vi fikk en limpets, sånn plastiksprengstoff som var meget
effektivt, pennanordninger, altså veldig godt utstyr for postarbeidere, og fikk lagret det. Og da hadde jeg tatt dekknavnet Viktor. Det var dekknavnet mitt. Og Strøm hadde dekknavnet sett Strøm. Han het Torkjell Jakobsen, var det riktige navnet hans. Og han hadde, var en av Peder Furubotens nærmeste medarbeidere i illegalt arbeid. Og hadde vært illegal fra 1941. Hadde han vært i illegalitet. Så han sa, du ser, vi klarer oss godt. Vi har et apparat som gjør at du skal kunne leve i dekning. Så det ble da en min sentrale gruppe, det var da Morten og Klaus og Tom. Og så hadde jeg fire stykker. Og vi holdt da ut hele tiden. Ja, August, du var jo dekning, men underveis så begynte jo dere å gjennomføre rene sabotasjeaksjoner, den gruppen du var med i. Vi var først utbygget til å kunne foreta aksjoner på høsten 1944. Så hele forsommeren og sommeren gikk med til å forberede aksjoner. Og et av hovedproblemene, det var jo selvfølgelig å få inn materiell. Og vi fikk da fatt i et våpenlager i Sulen i Sogn, som da ble transportert til Bergen. Og da var Milorg sterkt inne i bildet, og SOE, for den som ledet denne transporten fra Sulen til Bergen, det var Moviken Nilsen. Helen Moviken Nilsen, som var en del av operasjonene, jeg husker ikke navnet på hans operasjon. Det var to stykker. Det var Helen Moviken Nilsen, som var agenten, og så var det Lars Dalland, som var telegrafisten. Vi hadde da en del aksjoner med spredning av flyveblad, og så videre, og de som da liksom plukket seg ut som aktive, de ble spurt, kan du tenke deg å gå med igjen og bli utdannet som sabotør? Så måtte de svare ja. Og da hadde vi til slutt plukket ut, slik at vi hadde tre lag, kan du si, som da var de som skulle i fronten, som skulle utføre aksjonene. Og så hadde du hele det apparatet som skulle, var støtteapparatet, som bygget opp dette her og skulle sørge for. Så først ut på senhøsten i 44 kunne vi starte med aksjoner. Ja, så går min rutine, det var jo da å skrive denne avisen og få den ut, og alt surret og gikk og flyttet fra sted til sted, og til sammen i illegalitet i Bergen så bodde jeg 37 forskjellige steder i Bergen. Og denne boken min, Hilsen til Guri, den er siktet på disse personene. Helt anonyme, helt grå, ingen krigshelter. Men de tok jo en forferdelig risiko. For det er jo klart at det første som, når du ble tatt og Gestapo skulle avhøre deg, ja, hvem har hjulpet deg? Du må jo ha bodd noen steder, sant? Og da risikerte de jo, I verste fall døden, og i beste fall i hvert fall konsentrasjonsleir til krigen var slutt. Ja. Og det tyske sikkerhetspolitiet var meget intelligent. Ja. Veldig dyktige. Ja, det var det. Det som da skjer senere, det er jo at en angiver kommer inn i apparatet. Og denne angiveren, han bor da en kort tid hos en som har fått aviser og også fått utdanning, delvis utdanning som sabotør, han blir arrestert fordi angiveren hadde bodd der hos han. Og Anders, som han da het, han sprikker ikke direkte, men han blir jo utsatt for et veldig hardt forhør. For da tyskerne arresterer Anders, så hadde han, de bodde i et kompleks, hvor det blant annet var et sånt uthus.
og hvor vi hadde hatt instruksjon i våpenbruk og sprengstoff på loftet i dette uthuset. Dessverre var det blitt liggende igjen noe. Så når disse tyskerne kommer og finkjemmer alt, så finner de gjenstander som tyder på at det har vært våpeninstruksjon og aviser i dette bygget. Og så blir Anders veldig hardt presset. Hvor har du fått det? Og da røber han, fordi han vet at jeg skulle komme hjem til han, så røber han at han har fått det ut på denne myren. Dette er den 9. november. Når vi kom til 9. november og hadde hatt flere aksjoner. Så har jeg avtale med Anders at jeg skal komme hjem til han klokken 10 den dagen. Og så kommer jeg til Anders opp trappen, banker på døren, så lukker moren opp. Herregud, de har nettopp gått, og de har tatt Anders med seg. De har funnet et våpenlager i Gimleveien. Adjø, sa jeg, og gikk straks ned til et sånt knutepunkt vi hadde for å gi beskjed om at ingen må gå inn i området omkring Mindeveien. Stedet vårt er tatt, og det er storrazzia. Så det førte ingen spor tilbake fra den aksjonen videre. Det stoppet for vi hadde jo sørget for I dette lokalet, der var jo ingen navn, ingen adresser i der. Alt papir og sånt som var, når vi ville trykke, sånt, det havnet i papirsekker som sto der. Men det var ikke en eneste navn, men noe sted. Men tyskerne fant jo dette her. Når jeg nevner disse tingene som var der, så det er fra Gestapo. Det er registreringen av det som ble funnet, og der gikk en meget seierrik rapport til Sikkerhetspolitiets hovedkvarter i Berlin, at de hadde tatt et av kommunistenes hovedstøttepunkt i Norge, i Gimmelveien i Bergen. Ja. Da ble jeg veldig ettersøkt. Da hadde denne angiveren lurt seg til å få vite mitt virkelige navn. Og da hadde jeg skiftet navn fra Viktor til Paulus. Og tyskerne, de var veldig på jakt etter Viktor, og de var veldig på jakt etter Paulus. Men de visste ikke at det var med en mann. Samme mann. Men når denne angiveren kommer, så får de altså vite at Viktor og Paulus, det er August Rathke, bosatt i Heien. Angiveren har også av meg fått bo i Heien 18, så samme natten som Anders ble tatt, så ble min mor, far og søster arrestert. Ikke fryktelig mishandlet, men grovt mishandlet i Gestapo-huset, og satt på grin til krigen sluttet. Ja, så det var en katastrofal dag for apparatet mitt den 9. november i 1944. Da raknet det. Så raknet de igjen. Nå er det en ny angiver. Når det gjelder denne angiveren min 9. november, så heter han Eilif Rye Pisani. For Pisani, han hadde også vært angiver i Oslo, og blant annet et angiveri som førte til at nestkommanderende i Sundegruppen, Oslo-gruppen, ble arrestert og henrettet. Det var hans, denne Pisani, sin hovedbragd for tyskerne. Og den hovedbragden var det som førte til at han etter krigen ble dødsdømt og henrettet. Ja, nå er vi der. Nå skal vi se. Så må jeg gå i dyp dekning. De når de signalementet mitt. Og jeg må helst ikke gå ut om dagen, eller, sant? Og mest om natten, hadde mine kontakter som er opprettholdt. Men det ble verre og verre å jobbe
fortroppen stopper, og vi får over, for vi hadde blant annet reddet radioen, denne batteriradioen. Så den fikk en kar som bodde, var på Damsgaard motorfabrikk. Han fikk en sånn mer primitiv duplikator, og så fortsatte han da denne fortroppen med en avis som het Radioavisen. Og den holdt han gående da til krigen var slutt. Og da hadde han, og den ble da produsert på Damsgaard motorfabrikk i Bergen. Men jeg var da veldig ettersøkt, og det begynte også å rakne for hele organisasjonen. Da kom det en ny angiver inn, som vi aldri har fått oppklart hvem var. Ledelsen, eller to av ledelsen i Saborg, det var Norman Iversen, og så var det en som Trygve Havnes. Begge to hardt ettersøkt. De går inn i et hus i Repslagergaten 1. Og så er det altså at Gestapo får en telefon, sier de, om at nå går to av kommunistiske sabotører inn i Repslagergaten 1, hvorpå 15 mann rykker ut fra Gestapo i Bergen. De rykket jo ellers aldri ut før tidlig om morgenen, men nå rykker de ut på ettermiddagen, og så arresterer de toppledelsen i Saborg og utsetter Norman Iversen og Havnes for en forferdelig tortur. Helt fryktelig. Slår og banker løs på det til klokken 2 om natten. Og får visse opplysninger. Slik at når morgenen kommer, så begynner da Gestapo å arrestere før vi kommer ut med melding om arrestasjonen. Vi vet jo ikke at dette har skjedd. Og det fører blant annet til at den som i Saab-gruppen skulle være leder for likvidasjoner, han ble da tatt. Og han ble altså så sterkt torturert, sparket, slått, at han dør i Gestapo-huset. Dør under torturen. Reidar Olsen. Det blir et museum. Det er blitt et museum i Gestapo-lokalene i Veiten, hvor blant annet den historien til Reidar Olsen er med. Og Reidar Olsen sier ingenting. Og han blir beskyldt da for å ha skutt en statspolitibetjent på trikken, en likvidasjon. Det han da beskyldt for å ha gjort. Men han, etter krigen har vi fått vite at gestapistene sa, han sa ikke et ord. Og det var derfor han ble slått igjen. De fikk ikke noe ut av det. Men dessverre han hadde en lapp i lommen. Han skulle samme dag oppsøke en av mine hovedmenn, Harald Hamre, Morten. Han hadde Mortens navn og adresse. Så Gestapo kjører i full fart ut til Helleveien for å arrestere Morten. Og Morten av en eller annen grunn hadde han forutfølelse og var gått i dekning. Så de får ikke fatt i Morten. Broren blir tatt, men det er en annen sak. Broren blir tatt, Morten i dekning, og Morten blir da en av lederne for disse sabotasjegruppene som da kommer i aksjon. Og dette skjer mens vi setter i gang aksjoner. Den dagen Norman Iversen og Havnes blir arrestert, samme natten skulle vi ha vår første store aksjon. Svenneprøven på sabotasjeorganisasjonen. Det skulle være om natten etter arrestasjonen. Og da hadde vi møte Strøm og de som var igjen. Hva gjør vi? Skal vi gjennomføre aksjonen? Eller må vi droppe den? Fordi at Norman Iversen og han Trygve Havnes kan ha røpet det under grovt utro. Ja, vi gjennomfører det. Vi regner med at det som var regelen, du snakker, og da begynner du i den svakeste delen.
illegale aviser og noe sånt. Sant? Men hold deg kjeft om alt det store, som ikke de har noe anelse om. Slik at vi gir grønt lys, så sammen natten etter denne arrestasjonen, så gjennomfører Sabok sin største aksjon, og det er mot skipsverft. Og da vi har tatt ut strømforsyningen, altså transformatorene, vi sprenger da 5 transformatorer på 5 forskjellige skipsverft, setter de ut av drift, og regner med at det vil ta lang, lang tid før de greier å få fatt i nye transformatorer. Men tror ikke vi de der tyskerne hadde et lager av reservetransformatorer? Sånn. Så det gikk bare en 14 dager i måned før disse skipsverftene hadde strøm igjen. Men meningen var jo at de skulle stoppet for et halvt år. Ja. Men det var en veldig vellykket aksjon. Ingen tap, ingenting, så den gikk sin gang. Og da forteller disse som var med på aksjonen i ettertid at de ble informert før aksjonen, gruppe 1, om at det hadde vært foretatt arrestasjoner, men at vi hadde bestemt at vi tross de arrestasjonene skulle ta sjansen på å gjennomføre de, på tross av arrestasjonene. Vi skulle ta den. Og dette, selv i en gruppe på Laksevåg ble dette her veldig diskutert, hvor Willy Valentinsen var leder, Tom. Så sier Tom det, vi gjennomfører aksjonene. Husk, kamerater, vi er Sabog! Og så gikk de til aksjon. Ja. Og alt dette skjedde, bang, bang, bang. På nesten samme klokkeslett, og imponerte Milorg-sjefen i Bergen, Roar Sandem, at nå hadde han fått en skikkelig Milorg-aksjonsgruppe. For det som har skjedd nå med Osvald-gruppen, det er at Osvald får beskjed fra Moskva og stopper alle aksjoner i Norge. Slik at Osvald avvikler hele Sabog på Østlandet. De skal flytte over til Sverige. Alle skulle flytte over til Sverige. Men i Bergen så blir da værende igjen en gruppe som da Milorg faktisk overtar. Og nå denne her aksjonen mot skipsverftene, det blir da det som vi skulle ha som en slags svenneprøve, det blir den siste store aksjonen. Før den aksjonen så hadde vi en aksjon mot knottfabrikker. 3 knottfabrikker ble brent ned. Så hadde vi en aksjon mot arbeidskontoret, og disse registreringskortene ble brent. Så brente vi et høylager, drivstoff for tyske hester, et høylager. Det var de store aksjonene våre. Og i en av aksjonene på knottfabrikker, der er jeg med. For når de da har gjennomført aksjonen, så leverer de fra seg håndvåpen og andre ting som var mistenkelig, leverer de fra seg til meg. Jeg står og venter på at de skal komme. Så kommer de opp til meg, og jeg får dette her, og bringer det til Gimleveien. Ja, sånn at de går trygt i sentrum. Det var de aksjonene vi hadde. Så hadde vi 2 likvidasjoner. Det ene var en statspolitibetjent, som ble skutt på trikken. Ble skutt på trikken. Og da er de kommet 2 mann fra Oslo, fra Osvalds organisasjon, fordi at Reidar Olsen, han som ble drept, og så da var utpekt som sjef for likvidasjonsgruppen, han kom til Strøm og sa, du, jeg får ingen til å være med på likvidasjoner. Ingen som vil påta seg det. Og da Strøm er i Oslo for å avgi rapport, så møter han Osvald, Asbjørn Sunde, på Skarpsno jernbanestasjon. Og så sier han til Asbjørn Sunde at jeg får ikke fatt i noen i Bergen som har fått likvidasjoner. Jeg skal sende 2 mann, sier Sunde. Og da bryter faktisk Sunde ordren fra Moskva. Han sender 2 mann til Bergen, som fortsetter sabotasjen. Sender 2 mann til Bergen
som også instruerer i likvidasjon. Slik at det kommer da en gruppe i stand, Reidar Olsen, Willy Valentinsen er med i gruppen blant annet, og en del andre. Vi får en gruppe. Og det store spørsmålet etter krigen, det ble jo da, hvem skjøt Walter Pedersen? For da er denne ene karen fra Oslo med på trikken. Altså Reidar Olsen og denne karen fra Oslo, han er dekknavnet Frank. De går på trikken. Er det Frank eller er det Reidar som skyter og dreper? Og sønnen til Reidar, han skal på liv og død ha det til at det er faren som skyter. Og jeg sier fornuftsmessig og mener det helt riktig, selvfølgelig er det Frank som skyter. Han er jo trent til dette og øvet, og Reidar Olsen har jo knapt tatt i en pistol. Han har tørt trenet i Korskirken, i kjelleren i Korskirken. Han tørt trenet med pistol, og han var med i krigen i 1940 som sanitetssoldat på grunn av vegring for våpen. Det er selvfølgelig Frank som har skutt. Nei, Reidar Olsen, han, det er min far som har skutt. Så der har vi gått, har vi fremdeles gått i konflikt med noen andre meg. Helt utrolig. Vel, det var han. Så neste mann som ble skutt, og da er det ikke tvil om at det er en mann fra Oslo som gjør det. Det er en Njøten, statspolitibetjent Njøten. Han ble da skutt utenfor statspolitiets kontor, og den som skyter forsvinner og kommer vekk. Og det er en mann fra Oslo, det er det ingen tvil om. Og så er det tredje forsøket, det var en annen statspolitibetjent som het Rutledal, skulle også likvideres. Vi hadde fått en liste på 71 navn, nei ikke 71, nå ble det et antall, på en liste med ca. 60 navn på folk i Bergen som kunne likvideres. Hvis de ble drept, så ville det ikke bli noen diskusjon etterpå om ansvar. Nei, da var det ordre, en liste på. Den fikk også Gestapo tak i. Så alt ryker med Norman Iversen. Da er det ingenting igjen av Sabo. Og jeg ble enda sterkere ettersøkt. Jeg fikk ikke fatt i meg. Men denne Pisani, som da var årsak, han finner Tom og jeg ut. Han kjenner jo meg. Han er livsfarlig. Han må vekk. Slik at vi planlegger, og da er villig i likvidasjonsgruppen, og har fått trening i likvidasjoner. Det er vi enige om at vi skal prøve å gå så inn og ta Pisani. Og på grunn av forskjellige forhold, tilfeldige og så videre, så får jeg kontakt med Pisani og avtaler møte med han. Det første møtet er vi såpass usikre på om han virkelig er angiver, at vi bruker det som et bevis. For da, der hvor vi skulle møtes, der er det da møtt frem masse Gestapo. Slik at alt var lagt for at jeg skulle gå i en felle. Det var der. Men så jeg vil tilfelle at jeg får avtalt en gang til et møte med Pisani. I den Pisani tror at jeg ikke vet at det er han som angiver. For Gestapo har hele tiden i alle disse aksjonene før dette skjult at aksjonene skjer på grunn av Pisani. Det er andre grunner til at de aksjonerer enn Pisani. Så han tror at vi ikke vet at han er angiver. Sikkert har avtalt et nytt møte med han, med løfte om at han skal få rasjoneringskort. Så avtaler jeg et møte med han i Nøstegaten i Bergen den 5. desember i 44. Og da er det Willy og jeg, eller Tom og jeg, som skal gjennomføre det. Slik at vi går da mot dette møtestedet.
veldig forsiktig. Og så ser vi, dette er Nøstegaten. Klokken 9 om, eller 8:30 om morgenen. Det er aldri folk. Men hjelpe meg, der står folk, der står folk. Det er jo ikke Gestapo. Så vi avbryter. Vi avbryter det her, dette nytter ikke. Og da viser det seg at Pisani har varslet sikkerhetspolitiet om vårt møte, og de har rykket ut med 15 mann, fullt bevepnet, for å ta meg når jeg møter Pisani. Så vi trekker oss tilbake, avbryter aksjonen, og så er det da at Willy, som da skulle gå til sitt dekningssted, i stedet for gå tilbake til området, nysgjerrig, hva skjer? Det er stoppet av en tysk politi, og klarer å snakke til å begynne med. Men så blir denne tyskeren mistenksom, og så blir det til at Willy slår til tyskeren for å slå han ned. Men tyskeren er sterk, så det blir et basketak. Og det ender med at Tom greier å komme seg løs og løper. Tyskeren får fatt i pistolen sin, trykker, pistolen klikker. Klikker. Så sikkert Tom løper. Men så er det dette her med uflaks. Så er da kommer Laksevåg-Svergen ned der. Og på Laksevåg-Svergen er det en sånn tysk feltgendarmpatrulje med rifler. Og så roper gestapisten, dette er sabotører, skyt! Så anlegger de med rifler og skyter og treffer Tom. Ja, så han faller om og er død. Ligger død, død. Og så, hvem er dette? Så undersøker de da Tom, og så vet de jo det at jeg skulle være i området. Og av en eller annen forunderlig grunn, så finner de ut der på stedet at det er meg. Det er Victor, eller Paulus, som han skulle møte som er skutt. Slik at det ble sendt beskjed til norsk politi, at dette skuddet og så videre på Nøstet, det skulle ikke norsk politi blande seg inn i det hele tatt. Det var August Rathke som var skutt. Så da var jeg død. Offisielt død. Og Strøm får beskjed om fra sin kontakt i politiet at jeg er skutt på Nøstetorget. Og da bor jeg i Vestre Holbergsallmenning hos en lærerinne, Magda Isaksen. Og det var der jeg skiltes med Tom. Og jeg hadde avslappet av og liksom døset etter at Tom gikk. Og da klokken blir sånn 12:01 om formiddagen. Så ringer du på døren, og så lukker jeg opp. Og da står Strøm der, og skal gi beskjed til Magda Isaksen om at jeg er død. Herregud, sier han. Er det deg? Du er jo død! Husker det så godt. Du er jo død, sier han. Herregud, er det deg? Du er jo død! Nei, så er jeg ikke død. Og da forstod vi jo at det var Tom som var skutt. Men det verste var jo at mor og far og søster og venninne, de satt da på Espeland. Og så gikk det melding opp på Espeland at jeg var skutt. Og min far og min venninne, de fikk vite det. Men ingen orket å fortelle det til min mor og min søster. Så de orket ikke å fortelle det. Og far tok det jo veldig tungt, og min venninne tok det veldig tungt. Og så ut på dagen så kommer det kontramelding. Det er en annen. Det er ikke August Rathke, men det er Tom. Og Tom og min søster hadde da opprettet et veldig godt forhold. Ja. Kjærester? Ja. Slik at hun tok det jo veldig hardt nå, for hun vet at Tom var drept. Og nå brente det sånn under mine føtter,
Saborg var nesten null, og han som var leder for Saborg etter Norman Iversen og Hans Langeland, som het Rolf Olsen, med dekknavnet Piten, han var gått i dekning i Os. Sikkert det var ingen, kan du si, formell leder av Saborg. Og da er det at Milorg tar kontakt med Saborg via Strøm, og Strøm må da etablere et Saborg, så han utnevner meg til leder av Saborg. Slik at Louis Pettersen har et møte med Saborg, hvor jeg da står frem som leder av Saborg. Fordi et Strøm vil jo ikke fortelle at vi er ferdige, sant? Og vi får ikke fatt i Olsen. Slik at i en sånn kort tid så var jeg uformelt da leder av Saborg. Og da er det Louis Pettersen sier til Strøm og meg, vi har ordre fra London om at dere må vekk. Dere vet så mye om andre ting, at det er en veldig stor risiko. Så nå har dere tilbud om, ja, det er nærmest ordre, sa han, om å reise til London. Og så sier Strøm, vi tar ikke imot ordre fra noen andre enn vår egen organisasjon. Så vi reiser ikke, vi skal kjempe her i bak de tyske linjene, vi, så lenge vi kan. Så det, vi takker, ja. Men så sier Louis Pettersen det, ja, det er greit, jeg tar det til orientering, men hvis dere skulle ombestemme dere, så har dere denne muligheten. Og så sier jeg da til Louis Pettersen at, ja, hvis nå dette skulle skje, vil jeg da kunne gå inn i styrkene slik at jeg kan komme tilbake til Bergen som instruktør med utdanning fra England. Ja, sier Lauritz Pettersen. Og så går det noen dager eller noe, og så tilspisser det seg enda mer. Der hvor jeg bor, han som jeg bor hos, han kommer ikke hjem. Og han var med på illegalt arbeid. Slik at jeg våger ikke å bo der lenger. Slik at jeg tar tingene mine, og så reiser jeg til den ytterste nødsadressen vi har, som var en kvinne som bodde oppe i Hjelmsvei i Inndalen. Så der kommer jeg da til henne og ber om husly i henhold til tidligere avtaler. Vær så god, kom inn, vær så god. Og da har jeg et møte med Strøm, og sier at Strøm, nå reiser jeg. Gi beskjed til Louis Pettersen, eller til Fetter Christian, at jeg reiser. Og så kommer da Strøm tilbake til meg, og sier, den 24. januar, så skal du møte bak Holbergstøtten på Nedre på Vågsallmenning i Bergen, og så vil det komme en bort til deg, klokken 8.15 var det vel, så vil det komme en bort til deg og spørre om, det er mange som reiser på landet, og skal du si ja? Og da skal du gjøre det som han sier. Og, så og da er jeg bare en natt, to netter hos denne damen. Vi kjøper hele rasjonen med flesk. Det var en sånn månedsrasjon med flesk som skulle fordeles over en måned. Der går hun og kjøper hele månedsrasjonen, så vi hadde et herlig måltid med flesk. Og så var det litt flesk igjen, så hun pakket pent inn til proviant for meg. Og jeg hadde bare sånn liten håndveske. Jeg hadde ikke noe ryggsekk eller noe. Alminnelig hverdagslig kledd med en sånn frakk, gabardinfrakk, og stiller meg bak Holbergstøtten. Og der kommer også en annen mann bort, og står litt vekk fra meg. Og så kommer det en tredje mann, og spør oss begge to, det er mange som reiser på landet nå. Ja, det er nok det, vi skal også på landet. Blomvåg, lokalbåten Blomvåg, den ligger nå ved Zachariasbryggen, og den skal på tur til Herner
starter klokken 9. Dere skal gå ombord på Blomvåg, og så skal dere løse billett til Herner. Og så skal dere gå i land på Herner, og så får dere se hva som videre skjer. Adjø. Så går han. Og så gjør vi jo det da. Vi går ombord i Blomvåg. Og der er også strøm. Strøm er også ombord på Blomvåg. Og så tøffer vi utover. Og dette er rutebåten. Og alle båter som reiser ut fra Bergen må innom kontrollstasjoner. Hvor tyskerne går ombord. Og tar pass og så videre. Men ikke rutebåten. Denne rutebåten går uten kontroll. Slik at det, og så er det flere sånne mystiske personer ombord i båten. Som sitter der og ser på disse. De reisende, vi betrakter hverandre mistenksomt. Og de betrakter ekstra mistenksomt meg. For jeg tar opp nisten min med flesk. Det må jo bare være nazister som har flesk, vet du. Og så hadde jeg kjøpt, fordi at jeg skulle gjort det i England, så hadde jeg kjøpt siste nummer av Fritt Folk og et naziblad som het Munin, som skulle ha med til England. Og så sitter jeg og leser i, og jeg har også Deutsche Zeitung i Norge. Så jeg sitter og leser på Deutsche Zeitung i Norge. Jeg var veldig mistenkt av denne fyren som var kommet der. Så går jeg ut og snakker med Strøm, og Strøm bestemmer seg da på et av stoppestedene. Nei, jeg reiser ikke. Så først da går han fra båten og har kontakter på stedet, mens jeg fortsetter. Kommer vi til Herner, det har blitt bekkende mørk natt, og da går vi av båten, en liten flokk, og så hadde jeg hatt kontakt i illegalitet med en som het Hans, jeg vet jo ikke at han het Hans Helle den gangen, men etterpå vet jeg, var det Hans Helle som organiserte denne nordlige ruten til Shetland. Hans Helle, så kommer han ut i mørket og sier, nei, er det deg, Victor? Nå var det for hett for deg, sa han. Og så ror han oss fra Herna til en øy like syd for Herna, som heter Lyngøy. Og der ligger det en liten sånn fiskeskjøte, og så går vi ombord i denne fiskeskjøten. Det er et litt svagt, svagt lys oppe i masten. Og så husker jeg står i vinduet på båten og ser utover. Og klokken er blitt 23. Så var det en sånn bergvegg. Så beveger den bergveggen seg, og så glir hitra inn. Legger seg til siden av. Og så går vi ombord, og den første som jeg møter, det er Jakob Strandheim. Han tar tak i meg og hjelper meg ombord. Jakob Strandheim. Og så får vi, og så losser de våpen over i fiskebåten. De tar imot oss, og da blir vi flere fra, som har ligget i dekning på Radøy i flere uker, som da også er med tilbake til. For da har det også andre, blant annet en etterretningsorganisasjon som et bar, den hadde også raknet, slik at noen av lederne i bar var også med over. Og så er det blikk stille hav, full fart vestover. Klokken 11, cirka 11 om formiddagen, kjører vi inn til Skellerøy. Altså litt over 24 timer fra sentrum av Bergen til Skellerøy. Det var den såkalte Shetlandsbussen. Og det var Hitra, kaptein Eidsheim. Så ble jeg mottatt der. Og nå skal ikke vi gå igjennom alle prosedyrene før du kommer så langt at du er fri i London. Sant? Du ble jo internert en tid, du skal ha legeundersøkelse, du bla bla bla, politi, avhør og så videre. Men til slutt er jeg fri, og da får jeg beskjed om å møte i FO4 og bli innrullert. Så kommer jeg til FO4,
kommer på kontoret, og så kommer det en hyggelig mann imot meg, og det da Louis Pettersen. Og så presenterer vi hverandre, løytnant Louis Pettersen, Augustrat. Han hadde jo ikke mitt riktige navn. Jo, han visste det, selvfølgelig visste han navnet mitt, alle visste det den gang. Og så sier han at, ja, jeg holder løftet mitt. Du er innrullert til spesialtjeneste her ved FO4. Du må nok ha en rekrutskole, men deretter så vil du få spesialundervisning og gå inn i en, og da heter det bare spesialavdeling. Ja. Takk, sier jeg. Da var jeg innrullert i Norisen, Norwegian Independent Company. Så er det rekrutskole i St. Andrews, og så er det mye besøk i London med en del kurs og greier. Og så er det ordre til Skottland, til STS-26 for finpussing og over til Norge. Og så slutter krigen. Så når jeg er på Glenmore, så sitter jeg da, får vi jo da vite 7. mai, at tyskerne har kapitulert. Det feirer vi med salutt. Salutten, det er da han Ni Liv Baalsrud, han fyller lommene med armerte håndgranater, og så går han ned på sletten foran Glenmore, hvor det er noen svære trær. Så stiller han seg bak denne treet, så hiver han ut håndgranater. Det var salutt for freden. Ja da, det smalt og det vinte. Og så, men jeg var livende redd for, og det gikk rykter om, at tyskerne, eller det vil si SS, som hadde herredømme over konsentrasjonsleirene, at de i blindt raseri og hevn ville begynne å skyte ned fangene, sant? Det var jo ingen som kunne stoppe de i det. Og at de rett og slett ville sette i gang massemord i fangeleirene, også i Norge. Så jeg tenkte, hva sier på Grini? Jeg visste at mor og far og min søster var kommet der. 8. mai, så har jeg radioen på fra Oslo, og så kommer det med sending fra universitetsplassen, når bussene fra Grini kommer inn på universitetsplassen, i en stormende jubel. Så jeg tenkte, nei, jeg har nok ikke sett noe på Grini. Så mor og far er antagelig, og min søster, de er antagelig. Min venninde, hun ble sluppet fri etter en måned på Espeland, fordi at de hadde så, det var så tynt, den forbindelsen til meg. Min søster og hun hadde en dekkhistorie, så det ble til at når hun hadde vært hjemme hos min mor og far, så var det for å bytte bøker med min søster. Og den gikk til slutt, så sa de, ja, det var greit. Så hun ble sluppet fri på sånn juleaften amnesti, og så ble hun skygget i en tid etterpå. Men så oppdaget hun at hun var ikke skygget lenger. Og så er det det at vi, via kontaktene våre, avtaler et stevnemøte i Helgesens gate, hvor jeg ikke aner at hun er fri. Jeg tror hun er på Espeland. Hvor da Anne-Marie Petrine og min venninne, også en venninne av min venninne, de er tre stykker, så da kommer opp der hvor jeg står. Og da er det min venninne som kommer. Det er jo herlig gjensyn. Og da sier de to andre meget pent at «Jeg tror dere greier dere selv», sier de, så går de. Og da går vi gjennom fjellveien. Det sikreste stedet i Bergen, det var fjellveien. Der var så aldri kontrollen noe, bortsett med fløybanen. Så går vi gjennom fjellveien til Kalfarbakken,
ned for skjønnelsen, og så sier vi adjø til hverandre, og så sier jeg til henne at jeg skal, og det hadde jeg avtalt med Strøm, jeg skal sende tilbake en melding i særmeldingene, hilsen til Guri. Da vet du at jeg er kommet frem, og Strøm får vite at den avtalen som vi hadde om at jeg skulle få komme tilbake til Bergen, at den er oppfylt. Når jeg sender tilbake hilsen til Strøm, da er alt ok. Og da kommer jeg, etter alle disse avhørende bla bla bla, så får jeg anledning til å komme opp i BBC og møte Hartvig Kiran. Og han var jo veldig interessert i å få vite siste nytt fra Norge. Så vi hadde en lengre samtale om okkupasjonstiden i Norge og hva som skjedde der. Og så til slutt så får han da særmeldingen. Ja da, han skulle lese den om, i sendingen om kvelden. Og om kvelden så leser han særmeldingen Hilsen til Guri, som da kommer frem, og min venninne får vite om det, og Strøm får vite om det. Strøm vet at jeg er safe, og hun vet at jeg er i god behold i England. Og så en digresjon. Mange, mange år senere, så er jeg og min kone, som da var min tidligere venninne, vi er da på festbillunch i Håkonshallen, og da får min kone plass ved siden av Hartvig Kiran. Og så snakker de sammen, så sier hun til Hartvig Kiran, husker du en særmelding? Hilsen til Guri. Ja, sier Hartvig Kiran. Og det var jo sikkert på grunn av samtalen vi hadde. Det var ikke så mange som kom fra Norge den gangen. Ja, sier Hartvig Kiran. Guri, det er jeg, det sa hun. Dette er en av mange unike historier om selvoppofrelse og mot fra våre soldater. Her lar vi soldatene selv fortelle om de intense øyeblikkene, akkurat slik de opplevde det. Historier som rett og slett er blitt et øyeblikk i en evighet.